Det er en kort video om hvordan du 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 kan kan tilpasse videoene på Himolex, som er på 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 som YouTube, med eksempel fra IB101 og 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 Media. Hvis vi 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 ser ser introduksjonsvideoen, når du starter den, den så så uh, får opp så, et hjul. Den til vi stopper den. Vi vi hjulet, da stopper slipper å høre går ned hjulet, at du kan endre kvalitet og hastighet. Siden de fleste forelesere snakker sakte og har mange pauser vifter armene, så anbefaler jeg å sette den til ja, Ja, kanskje kanskje en og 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 av til til til! så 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 er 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 det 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 behov for å å å overstyre kvaliteten og sette den den på på 720. Særlig hvis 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 du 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 går går i I full skjerm som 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 gjør med med ikonene her nede. Så, um, hvis denne, så vi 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 prøver fortsette nå vil oppdage at litt litt fortere. La oss høre. ID 101, web og som jeg nettopp sa så kommer til å ta opp opp alle forelesninger, men men kjempehyggelig hvis noen møter holder med selskap. Ja, og som du hørte så funker det fint. Jeg høres litt annerledes ut, men det er en kjempebra løsning. Lykke til.